Leksjon 1. Fordeler med regelmessig trening. Hei, Anna. Jeg har vurdert å starte en treningstime. Hei John, det høres spennende ut. Hva slags klasse tenker du på? Kanskje en yogatime. Jeg har hørt det er flott for fleksibilitet. Absolutt. Yoga hjelper også med mindfulness og stressavlastning. Jeg kunne trenge litt stressavlastning. Trener du yoga? Ja, det gjør jeg. Det forbedrer virkelig både fysisk og mentalt velvære. Hva kan jeg forvente i en nybegynner-yogatime? Du vil sannsynligvis starte med grunnleggende positurer og pusteteknikker. Det høres overkommelig ut. Hvor ofte bør jeg delta? Ideelt sett 2 til 3 ganger i uken for de beste fordelene. Jeg burde definitivt begynne å gå til en. Du bør definitivt, det er flott for generell helseforbedring. Leksjon 2. Viktigheten av fortalervirksomhet. Hei, Anna. Jeg har lest om hvordan folk tar til orde for sosial endring. Hei John, det er et viktig tema. Hva fanget oppmerksomheten din? Jeg la merke til at mange mennesker brenner for miljøspørsmål. Ekte. De ønsker forandring, og grasrotbevegelser kan være svært effektive. Hvordan får disse bevegelsene mer synlighet? Sosiale medier spiller en viktig rolle i å spre bevissthet. Det gir mening. Å engasjere samfunnet er også viktig, ikke sant? Nøyaktig. Å organisere arrangementer kan bringe folk sammen for å samles for en sak. Jeg vil gjerne delta på et av disse arrangementene. Det burde du. Alle anstrengelser bidrar til å forsterke budskapet. Leksjon 3. Bedriftsetikk og ansvarlighet. Morgen, Anna. Jeg har studert bedriftsetikk i det siste. Hei John, det er et interessant felt. Hva har du funnet? Jeg leste om Ford Pinto-saken og dens innvirkning på selskapets omdømme. Ja, den saken er beryktet for å fremheve etiske svikt i næringslivet. Det får deg virkelig til å tenke på konsekvensene av å prioritere profitt fremfor sikkerhet. Absolutt. Bedrifter må dyrke en kultur for ansvarlighet. Hvordan kan de oppnå det? Ved å implementere klare etiske retningslinjer og oppmuntre til åpenhet. Det høres avgjørende ut for å opprettholde offentlig tillit. Ja, tillit er grunnleggende for langsiktig suksess i enhver virksomhet. Leksjon 4. Politiske refleksjoner og ledelse. Hei, Anna. Har du hørt om Mario Cuomos nylige kommentarer? Hei John, ja. Hans innsikt om lederskap er ganske overbevisende. Han nevnte utfordringene ledere står overfor i dag, spesielt når det gjelder opinionen. Å navigere i forskjellige perspektiver krever faktisk dyktig kommunikasjon. President Reagan innrømmet at noen synspunkter kan være ganske polariserte. Ja, det er viktig for ledere å fremme konstruktiv dialog. Hvilke strategier kan de bruke for å bygge bro mellom skiller? Å bygge koalisjoner og forstå ulike perspektiver kan hjelpe. Jeg vil gjerne lære mer om effektivt lederskap i slike sammenhenger. Det er et verdifullt område å utforske, spesielt i dagens politiske klima.
Leksjon 5. Bryllupstradisjoner og deres betydning. Hei, Anna. Jeg synes bryllupstradisjoner er fascinerende. Hei, John. Jeg også. Hvilken tradisjon tenker du på? Bukettkastingen er spesielt interessant. Det sies at den som fanger den blir den neste bruden. Ja, det gir et morsomt element til feiringen. Er det andre tradisjoner som har spesielle betydninger? Mange kulturer har unike skikker, som strømpebåndskast eller enhetsseremonier. De høres spennende ut. Hver tradisjon gjenspeiler forskjellige verdier. Nøyaktig. Å forstå disse tradisjonene kan øke vår verdsettelse av bryllup. Jeg burde lære mer om disse skikkene for fremtidige feiringer. Det ville vært fantastisk. De beriker våre kulturelle opplevelser. Leksjon 6. Spiseetikett og forespørsler. Hei, Anna. Kan vi få sjekken? Selvfølgelig får jeg det med en gang. Har du likt måltidet ditt? Ja, maten var deilig. Jeg elsket spesielt pastaen. Det er jeg glad for å høre. Hva syntes du om sausen? Den var rik og smakfull. Jeg kan spørre om oppskriften. Det er en god idé. Å dele oppskrifter kan være gøy. Prøver du ofte nye retter når du spiser ute? Absolutt. Jeg elsker å utforske forskjellige retter. Hva med deg? Det gjør jeg også. Det er spennende å oppdage nye smaker. Nøyaktig. Det utvider vår kulinariske horisont. Foretrekker du å spise inne eller spise ute? Jeg liker begge deler, men å spise ute tilbyr en unik opplevelse. Leksjon 7. Håpets fremtid. Hei, Anna. Jeg har tenkt på fremtiden og hva den viser. Hei, John. Det er et interessant tema. Hva ser du for deg? Jeg ser en fremtid fylt med håp, til tross for dagens utfordringer. Ja, håp er avgjørende for fremgang. Hva gir deg håp? Jeg tror på kraften i fellesskap og kollektiv handling. Ekte. Når mennesker forenes for en sak, er endring mulig. Men selv om man kjenner det absolutte destruktive potensialet til noen problemer, er det vanskelig å forbli optimistisk. Det er utfordrende, men fokus på positive handlinger kan hjelpe. Hvilke handlinger tror du har størst effekt? Utdanning og bevissthet kan gi mennesker mulighet til å drive endring. Leksjon 8. Juridiske avtaler og klarhet. Morgen, Anna. Jeg hørte at vårt juridiske team vil utarbeide utkast til avtaler for gjennomgang. Hei, John. Det er gode nyheter. Hva slags avtaler diskuterer vi? De er relatert til vårt nye prosjekt. Jeg håper de er klare og konsise. Klarhet er viktig. Det forhindrer misforståelser senere. Nøyaktig. Har du gjennomgått noen avtaleutkast før? Ja, det har jeg. Jeg ser alltid etter tvetydig språk. Det er smart. Nøyaktig formulering kan utgjøre en stor forskjell. Definitivt. Tror du vi må legge til noen spesifikke klausuler? Kanskje en klausul om frister vil være fordelaktig. Flott idé. Tidslinjer er avgjørende for å holde prosjektet på rett spor. Jeg vil foreslå det på vårt neste møte. Høres ut som en plan.
Samarbeid er sentralt i disse sakene. Leksjon 9. Samtale sendt på kvelden. Hei, Anna, selv om vi legger oss klokken 20:30, snakker vi så lenge. Hei, John, jeg vet det. Vi legger oss ikke før klokken 22. Det er overraskende hvor tiden flyr når vi chatter. Ja, samtalene våre er så engasjerende. Hva snakker vi vanligvis om? En blanding av alt, arbeid, hobbyer og fremtidsplaner. Nøyaktig. Det er fint å dele tanker og ideer. Synes du vi bør sette en leggetid? Kanskje, men jeg liker diskusjonene våre for mye. Ekte? Kanskje vi kan inngå kompromisser og holde det til 21:30. Det høres fornuftig ut. Det gir oss også tid til å slappe av. Det vil jeg foreslå neste gang. Stor. Balanse er viktig for både søvn og samtale. Leksjon 10. Kostholdspreferanser. Hei, Anna, jeg har fulgt en ny spiseplan i det siste. Hei, John, det høres interessant ut. Følger du også en bestemt diett? Ja, jeg prøver å innlemme mer plantebaserte måltider. Det er et sunt valg. Har du lagt merke til noen endringer? Definitivt. Jeg føler meg mer energisk og lettere. Det er fantastisk. Hvor lang tid bruker du på å tilberede måltider? Vanligvis ca. 30 minutter hver gang. Det er håndterbart. Det er en flott tidsramme. Forbereder du mat til uken? Det gjør jeg. Det sparer tid og hjelper meg å holde meg på sporet. Smart trekk. Planlegging fremover kan virkelig forenkle ting. Jeg er enig. Det gjør sunn mat så mye enklere. Kanskje jeg prøver det også? Leksjon 11. Å verdsette minneverdige øyeblikk. Hei, Anna. Jeg har nettopp kommet tilbake fra en fantastisk tur. Hei, John. Det er nydelig. Hva var noen av favorittøyeblikkene dine? Jeg elsket å utforske de lokale markedene. Fargene var levende. Det høres fantastisk ut. Har du kjøpt noen suvenirer? Ja, jeg plukket opp noen håndlagde ting. De er unike. Jeg vedder på at de har sentimental verdi. Hva annet likte du? Maten var utrolig. Jeg prøvde mange lokale retter. Hvordan var din generelle opplevelse fra denne turen? Det var berikende. Jeg føler meg mer knyttet til kulturen nå. Opplevelser som det kan virkelig utvide perspektivene våre. Leksjon 12. Sesongens frukt og sunne valg. Hei, Anna. Jeg har blandet sesongens frukt i kostholdet mitt i det siste. Hei, John. Det er en fantastisk idé. Hvilken frukt bruker du? Bare en blanding av epler, appelsiner og bananer. Alltid et godt valg. Disse fruktene er ikke bare deilige, men også næringsrike. Nøyaktig. De gir viktige vitaminer og fiber. Har du en favorittmåte å nyte dem på? Jeg elsker å lage fruktsalater. De er forfriskende og fargerike. Det høres herlig ut. Legger du til noe dressing? Noen ganger drypper jeg honning eller presser litt limejuice. Det må forsterke smakene. Det burde jeg prøve. Leksjon 13. Vurdere etterspørselen etter nye ideer. Morgen, Anna.
Hvordan foreslår du at vi vurderer potensiell etterspørsel etter vårt nye produkt? Hei John, vi kan starte med markedsundersøkelser. Det er en flott tilnærming. Undersøkelser kan gi verdifull innsikt. Absolutt. Vi kan også analysere konkurrentenes ytelse. Det gir mening. Hva annet synes du vi bør vurdere? Tilbakemelding fra kunder er viktig. Å engasjere seg med dem kan avsløre behov. Ja, å forstå publikummet vårt er nøkkelen til suksess. Vi kan også drive fokusgrupper for å samle ulike meninger. Det er en utmerket idé. Det kan også utløse innovative ideer. Samarbeid fører ofte til de beste løsningene. Leksjon 14. Arven etter Buffalo Bill Cody. Hei Anna, har du hørt om Buffalo Bill Cody? Hei John, ja. Han var en ganske fascinerende figur i amerikansk historie. En tidligere bøffeljeger og indisk speider, ikke sant? Nøyaktig. Han bestemte seg for å dra nytte av sin berømmelse som cowboy. Hans Ville Vest-show var legendariske. De fengslet publikum. Det gjorde de absolutt. Den viste frem en romantisert versjon av Vesten. Hvordan tror du han påvirket amerikansk kultur? Han var med på å forme bildet av cowboyen i populærkulturen. Det er sant. Arven hans fortsetter å gi gjenklang i dag. Faktisk. Det er fascinerende hvordan historien former våre oppfatninger. Leksjon 15. Bestilling av reiser og sikring av priser. Hei Anna, jeg har planlagt en tur og innså at det er best å bestille tidlig. Hei John, det er et smart trekk. Hvorfor tror du det er viktig? Tidlige bestillinger sikrer ofte de beste prisene for flyreiser og hotell. Absolutt. Prisene har en tendens til å stige nærmere avreisedatoen. I tillegg gir det deg flere alternativer å velge mellom. Nøyaktig. Fleksibilitet i reiseplanene dine kan forbedre opplevelsen din. Har du bestilt noen reiser i det siste? Ja, jeg har bestilt en ferie for neste måned. Jeg er spent. Det er fantastisk. Hvor er du på vei? Jeg skal til kysten for litt avslapning og solskinn. Leksjon 16. Finne et godt treningsstudio. Hei Anna, er det et bra treningsstudio i nærheten? Hei John, ja, det er et treningsstudio bare et par kvartaler unna. Det er praktisk. Hvilke fasiliteter tilbyr de? De har en rekke utstyr, inkludert vekter og kondisjonsmaskiner. Tilbyr de også gruppetimer? Ja, de har yoga, spinning og kickboksingtimer. Høres spennende ut. Har du prøvd noen av klassene? Jeg deltok på en yogatime forrige uke, det var forfriskende. Jeg har hørt yoga er bra for fleksibilitet. Vil du anbefale det? Absolutt. Det hjelper på både fysisk og psykisk velvære. Jeg kan bli med deg på en time en gang. Det ville vært gøy. Vi kunne motivere hverandre. Leksjon 17. NHL økonomisk suksess. Hei Anna, jeg leste om NHLs økonomiske suksess på midten av 1900-tallet. Hei John, virkelig. Hva syntes du var interessant? NHL-eierne var ekstremt suksessrike økonomisk i løpet av den tiden.
Det er imponerende. Hvordan oppnådde de en slik suksess? De genererte betydelige inntekter gjennom billettsalg og varer. Det er fascinerende hvordan sport kan drive økonomisk vekst. Nøyaktig. Populariteten til hockey spilte en stor rolle. Fortsatte suksessen inn i senere år? Ja, det har utviklet seg, men grunnlaget ble lagt en gang. Sportsfranchising er ofte verdifulle eiendeler. Leksjon 18. Harmoni i livet. Måen Anna, oppnå et tilfredsstillende liv er avgjørende, både i og utenfor arbeidet. Hei John, jeg er helt enig. Det handler om å finne harmoni. Ja, det kan være utfordrende å balansere jobb og privatliv. Hvilke strategier bruker du for å opprettholde den balansen? Jeg prioriterer tiden min og setter klare grenser. Det er lurt. Å sette grenser bidrar til å forhindre utbrenthet. Jeg planlegger også regelmessig nedetid for å lade opp. Det er viktig. Resten blir ofte oversett. Hva med deg? Noen tips for å oppnå harmoni? Jeg praktiserer mindfulness og tar av tid til hobbyer jeg liker. Leksjon 19. Utforske kjøkken. Hei Anna, vil du prøve en ny restaurant denne helgen? Hei John, helt klart. Noen spesifikke retter du er i humør til? Jeg har hatt lyst på italiensk mat i det siste. Italiensk høres deilig ut. Har du et sted i tankene? Det er en ny trattoria som nettopp åpnet sentrum. Jeg har hørt gode ting om det. Hva står på menyen deres? De tilbyr fersk pasta, vedfyrte pizzaer og fantastiske desserter. Det høres fristende ut. Jeg elsker en god tiramisu. Samme her. Det er en perfekt avslutning på et italiensk måltid. La oss sjekke det ut da. Det blir et morsomt kulinarisk eventyr. Leksjon 20. Refleksjoner over naturen. Hei Anna, jeg leste nylig et dikt som beskrev å se hele himmelen foran meg. Hei John, det høres spennende ut. Hva var konteksten? Det snakker om et øyeblikk med dyp erkjennelse i naturen. Naturen fremkaller ofte slike sterke følelser. Hva sto det neste? Den nevnte den store guden selv i løvfallet. Det er vakkert. Den fanger essensen av forandring og skjønnhet. Nøyaktig. Naturen kan inspirere til dype refleksjoner om livet. Finner du ofte trøst i naturen? Det gjør jeg. Det er en fantastisk måte å koble fra og lade opp. Jeg er enig. Det er noe beroligende med å være utendørs. Leksjon 21. Ha en produktiv dag. Måen Anna, jeg har tenkt på hvordan jeg skal ha en produktiv dag. Hei John, det høres ut som en plan. Hvilke strategier bruker du? Jeg starter vanligvis med å lage en huskeliste for å organisere oppgavene mine. Det er en flott tilnærming. Det hjelper med å prioritere det som er viktig. Jeg setter også spesifikke tidsblokker for hver oppgave. Tidsblokkering kan virkelig forbedre fokus og effektivitet. Nøyaktig. Det forhindrer distraksjoner og holder meg på sporet. Tar du pauser mellom oppgavene? Ja, korte pauser er avgjørende for å lade opp.
Jeg er enig. De bidrar til å opprettholde produktiviteten gjennom dagen. Leksjon 22. Hyggelig kattespill. Hei, Anna, det høres morsomt ut. Katten min gjør noe lignende. Hei, John, virkelig? Hva gjør katten din? Hun kaster seg på skygger og tenker at de er noe å fange. Det er så morsomt. Katter har så merkelig oppførsel. Det gjør de virkelig. Det er underholdende å se henne spille. Jeg elsker hvor nysgjerrige de er. Jager hun også etter leker? Å ja. Hun har en favoritt-museleke hun elsker å kaste seg på. Det høres bedårende ut. Katter kan være så lekne følelsesvenner. Absolutt. De gir så mye glede og latter. Det er fantastisk å ha kjæledyr som holder oss underholdt. Leksjon 23. Forretninger og etikk. Hei, Anna. Jeg har tenkt på forholdet mellom forretning og etikk. Hei, John. Det er et interessant tema. Hva er dine tanker? Business handler først og fremst om å tjene penger, men etikk handler om rett og galt. Nøyaktig. Hvordan tror du de henger sammen? Etisk praksis kan føre til langsiktig suksess og pålitelighet. Det er sant. Bedrifter med sterk etikk tiltrekker seg ofte lojale kunder. Å behandle ansatte godt kan også øke produktiviteten. Ja, en positiv arbeidsplasskultur er gunstig for alle involverte. Så etikk bør være i forkant av forretningsbeslutninger. Jeg er helt enig. Det er avgjørende for bærekraftig vekst. Leksjon 24. Gradvis treningsmål. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på treningsmål i det siste. Hei, John. Det er flott. Hva er planene dine? Jeg tror jeg begynner med 3 ganger i uken på treningssenteret. Det høres ut som en overkommelig start. Fokuserer du på noen spesifikke treningsøkter? Ja, en blanding av kondisjonstrening og styrketrening for balansert kondisjon. Hyggelig. Å øke gradvis til 5 ganger i uken er et godt mål. Nøyaktig. Det lar kroppen min tilpasse seg uten å føle seg overveldet. Konsistens er nøkkelen i kondisjon. Har du en treningskamerat? Ikke ennå, men jeg håper å finne en for motivasjon. Det ville vært gunstig. Å ha en partner kan gjøre treningsøktene morsommere. Leksjon 25. Viktigste handleliste. Hei, Anna. Jeg oppdaterer handlelisten min. Jeg legger egg til den. Hei, John. Det er en flott start. Noe annet du trenger? Ja, jeg burde få noen grønnsaker til salater. God idé. Friske grønnsaker er avgjørende for sunne måltider. Jeg vil også ta litt frukt. Noen anbefalinger? Epler og bananer er alltid praktiske snacks. Perfekt. Jeg tar med dem. Hva med snacks? Kanskje noen nøtter eller yoghurt for et sunt alternativ. Det liker jeg. Jeg legger til nøtter for rask energi. Høres ut som en godt avrundet liste. Planlegger du noen spesielle måltider? Leksjon 26. Plantestell og hagearbeid. Morgen, Anna. Jeg kuttet ned alle plantene som ble for store. Hei, John. Det er smart. Gir du dem plantemat? Ja,
Jeg ga noen av plantene plantemat for å hjelpe dem å komme seg. Det er flott. Det er viktig å gi dem næring etter trimming. Jeg la merke til at noen planter slet med lys, så jeg flyttet dem. God samtale. Riktig lys er avgjørende for sunn vekst. Jeg har også lagt til noen nye potter for å gi dem mer plass. Det er en fantastisk idé. Nye potter kan virkelig hjelpe med rotvekst. Hagearbeid kan være ganske givende, synes du ikke? Absolutt. Å se dem trives er veldig tilfredsstillende. Leksjon 27. Veganske menyalternativer. Hei Anna, jeg lurte på veganske alternativer på restauranter. Hei John, vi har en dedisert vegansk meny med ulike retter. Det er utmerket. Hvilke typer retter tilbyr du? Vi har salater, vegansk pasta og til og med plantebaserte burgere. Høres deilig ut. Er ingrediensene lokalt hentet? Ja, vi prioriterer ferske, lokale råvarer til måltidene våre. Det er flott å høre. Den støtter også lokale bønder. Nøyaktig. I tillegg sikrer det at maten er av høy kvalitet. Jeg vil gjerne prøve noen veganske retter neste gang. Det burde du definitivt. De er smakfulle og tilfredsstillende. Leksjon 28. Veibeskrivelse og avstander. Hei Anna, er det langt herfra til nærmeste kaffebar? Hei John, ikke så langt. Det er omtrent 5 minutters gange. Det er overkommelig. Jeg kunne brukt en kaffe akkurat nå. Du vil nyte det? De har god espresso og bakverk. Perfekt. Går du dit ofte? Ja, det er et av favorittstedene mine å slappe av og lese. Høres deilig ut. Jeg kan bare gjøre det til mitt favorittsted også. Det burde du. Den har en koselig atmosfære som er innbydende. Leksjon 29. Sykkelstier. Morgen Anna, jeg hørte at det er flotte sykkelstier i nærheten. Hei John, det høres spennende ut. Hvor pleier du å sykle? Jeg rir vanligvis langs elven. Utsikten er fantastisk. Det høres vakkert ut. Går du alene eller sammen med venner? Jeg pleier å gå med et par venner. Det er morsommere på den måten. Jeg er enig. Å sykle med venner kan være veldig motiverende. Har du noen gang prøvd noen sykkelbegivenheter? Ja, jeg deltok på et veldedighetsritt i fjor. Det er kjempebra. Det må ha vært givende å støtte en sak. Det var det virkelig. Jeg elsker å kombinere fitness med et godt formål. Leksjon 30. Kostholdspreferanser. Hei Anna, jeg ser etter måltidsalternativer. Alt uten peanøtter eller meieri ville vært bra for meg. Hei John, det kan jeg hjelpe med. Hva med en quinoa-salat? Det høres deilig ut. Hvilke ingredienser vil du foreslå? Du kan legge til cherrytomater, agurker og en sitrondressing. Hyggelig. Jeg elsker ferske grønnsaker. Noen forslag til proteiner? Kikerter er et godt valg, de er næringsrike og mettende. Perfekt. Jeg kunne også brukt litt avokado for sunt fett. Absolutt. Det tilfører kremethet uten meieri. Vil du ha en oppskrift? Ja takk. Det ville være veldig nyttig.
Jeg sender den til deg senere. Nyt matforberedelsen din. Leksjon 31, The Blame Game. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hele historien om hendelsen. Hei, John. Hva med det fanget oppmerksomheten din? Kontroversen om hvem som har skylden for uhellet er ganske interessant. Ja, det er fascinerende hvordan perspektiver kan variere. Hva synes du? Jeg tror ansvarlighet er avgjørende, men noen ganger er det uklart. Ekte? Mange faktorer kan bidra til en situasjon. Det får deg til å lure på hvordan du kan nærme deg slike konflikter effektivt. Nøyaktig. Åpen kommunikasjon hjelper ofte med å løse tvister. Jeg er enig. Å forstå alle sider er nøkkelen til å finne en løsning. Det er en kompleks sak, men diskusjoner som dette er verdifulle. Leksjon 32, planlegg en tur. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å planlegge en tur. Hei, John. Det høres spennende ut. Har du noen destinasjoner i tankene? Jeg vurderer enten en strandferie eller et byeventyr. Begge høres fantastisk ut. Hva trekker deg til hvert alternativ? Jeg elsker stranden for å slappe av, men byer er flotte for å utforske. Det er en god balanse. Har du reist mye før? Litt, men jeg vil utforske mer i år. Jeg anbefaler å undersøke lokale attraksjoner for å maksimere opplevelsen din. Flott idé. Jeg skal se nærmere på kulturelle steder og aktiviteter. Nyt planleggingsprosessen. Det er en del av eventyret. Leksjon 33, kjøpe klær. Hei, Anna. Har du handlet klær nylig? Hei, John. Ja. Jeg gikk forrige helg. Hva med deg? Jeg har ikke hatt sjansen enda. Hva kjøpte du? Jeg fant et par fine topper og et par sko. Høres flott ut. Foretrekker du å handle på nett eller i butikk? Jeg liker å handle i butikk for å prøve ting, men det er praktisk på nett. Jeg er enig. Netthandel er enklere, men ingenting slår å prøve klær. Nøyaktig. Det er også fint å se stoffet og passe personlig. Har du en favorittbutikk du liker å besøke? Jeg elsker en lokal butikk, de har unike stykker. Leksjon 34, handlelisten. Morgen, Anna. Har du en handleliste for forsyningene våre? Hei, John. Ja. Jeg har laget en liste over hva vi trenger. Perfekt. Hva står på den? Vi trenger frukt, grønnsaker og litt snacks. Stor. Inkluderte du noen spesifikke snacks? Jeg la til nøtter og noen granolabarer for enkelhets skyld. Det er gode alternativer. Noe annet vi bør vurdere? Kanskje litt yoghurt og pasta for enkle måltider. Glimrende. Jeg henter listen slik at vi kan shoppe sammen. Høres ut som en plan. La oss få alt vi trenger. Leksjon 35, feiring av skotsk arv. Hei, Anna. Jeg har lært om andre feiringer folk med skotsk arv feirer. Hei, John. Det høres spennende ut. Hva er den mest bemerkelsesverdige? 25. januar er viktig. Det er kjent som Burns Night. Ja.
Den hedrer poeten Robert Burns. Hvordan feirer folk? De liker tradisjonell skotsk mat, som haggis, og leser poesien hans. Det høres festlig ut. Har de noen spesielle drinker også? Absolutt. Whisky er ofte omtalt i feiringen. Det må skape en herlig atmosfære. Er det arrangementer over hele verden? Ja, folk feirer i forskjellige land, og viser frem arven sin. Det er fantastisk å se en slik kulturell stolthet. Jeg vil gjerne oppleve den dag. Leksjon 36. Håndtering av arbeidsbelastning. Morgen, Anna. Hvordan er arbeidsmengden din denne uken? Hei John, det er overveldende. Jeg har for mye å gjøre. Jeg forstår. Hvilke oppgaver tar mest tid? Flere prosjekter forfaller samtidig, noe som er ganske stressende. Har du vurdert å prioritere dem? Jeg har prøvd, men det er utfordrende når alt føles presserende. Kanskje det kan hjelpe å dele opp oppgaver i mindre trinn? Det er en god idé. Det kan få ting til å føles mer håndterbare. Å ta korte pauser kan også øke produktiviteten. Det skal jeg definitivt prøve. Takk for forslaget. Leksjon 37. Morgenrutiner. Hei, Anna. Hva gjør du etter frokost? Hei John, jeg pleier å planlegge dagen min og prioritere. Det er en smart tilnærming. Skriver du det ned? Ja, jeg har en planlegger for å spore oppgaver og avtaler. Det hjelper å visualisere dagen din. Har du en spesifikk rutine? Jeg liker også å ta en rask treningsøkt for å få energi til meg selv. Det er flott. Trening hjelper virkelig med fokus. Nøyaktig. Det setter en positiv tone for dagen som kommer. Leksjon 38. Kunderelasjoner. Hei, Anna. Jeg har tenkt på hvor viktig kommunikasjon er i næringslivet. Hei John, det hjelper med å bygge kunderelasjoner, ikke sant? Nøyaktig. Tydelig kommunikasjon fremmer tillit og lojalitet. Det er også avgjørende for kundetilfredsheten. Hvilke strategier bruker du? Jeg fokuserer på aktiv lytting og svarer raskt på henvendelser. De er effektive. Personliggjøring av interaksjoner kan også utgjøre en stor forskjell. Absolutt. Folk setter pris på når bedrifter verdsetter behovene deres. Det skaper et varig inntrykk og oppmuntrer til gjentakende forretninger. Leksjon 39. Økonomisk planlegging. Morgen, Anna. Har du gjort noen budsjettering i det siste? Hei John, det har jeg. Jeg har spart til et stort kjøp. Det er flott. Har du et grovt estimat på hvor mye du trenger? Ja, jeg har beregnet det, og jeg planlegger å nå målet mitt snart. Det er imponerende. Hva sparer du til? Jeg sikter på en ny bærbar datamaskin for å forbedre arbeidseffektiviteten min. Høres ut som en verdig investering. Har du funnet noen modeller du liker? Jeg har noen i tankene, men jeg vil først sammenligne priser. Leksjon 40. Shopping for mote. Hei, Anna. Jeg har nettopp vært på shopping for å se hva de har. Hei John, fant du noe interessant? Ja. Jeg så en søt blomsterbluse som fanget øynene mine.
Det høres deilig ut. Blomstermønsteret er alltid i stil. Nøyaktig. Jeg tror det vil være et flott tillegg til garderoben min. Planlegger du å bruke den til en spesiell anledning? Kanskje for en uformell tur med venner denne helgen. Det er et perfekt valg. Det høres ut som en morsom tid. Hva synes du om å kombinere den med jeans? Det ville sett fantastisk ut. Det balanserer antrekket perfekt. Leksjon 41. Forstå skilsmisse. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på hvordan skilsmisse påvirker familier. Hei, John. Det er en kompleks sak, ikke sant? Ja, spesielt når barn er involvert. Nøyaktig. Skilsmisse skjer ikke fordi foreldrene ikke elsker barna lenger. Høyre. Det er ofte på grunn av andre faktorer, som inkompatibilitet. Det er sant. Kommunikasjonsbrudd kan spille en betydelig rolle. Hvordan tror du barn takler slike endringer? Det varierer, men støtte fra begge foreldrene kan utgjøre en stor forskjell. Definitivt. Stabilitet og forståelse er avgjørende for deres velvære. Det er viktig å prioritere barnas følelser under slike overganger. Leksjon 42. Komfortabel treningsutstyr. Hei, Anna. Jeg har lett etter komfortable treningsklær. Hei, John. Det er en god idé. Hva trenger du? Jeg trenger komfort og fleksibilitet for treningsøktene mine. Elastiske stoffer er gode til det. Har du prøvd noen merker? Ikke ennå, men jeg vurderer noen populære. Det høres smart ut. Det er viktig å finne det som fungerer best for deg. Jeg vil også ha noe som ser bra ut, ikke bare funksjonelt. Absolutt. Stilig treningsutstyr kan øke motivasjonen din. Jeg skal ha det i bakhodet når jeg handler. Takk for tipsene. Glad for å hjelpe. Nyt handleopplevelsen. Leksjon 43. Koke poteter. Morgen, Anna. Nå skal jeg begynne med middagsforberedelser. Hei, John. Det høres bra ut. Hva lager du? Jeg steker noen poteter som tilbehør. Nydelig. Hvor lenge trenger potetene å steke? De tar vanligvis rundt 30 til 40 minutter ved 400 grader Fahrenheit. Det er perfekt. Tilsetter du krydder? Ja, jeg planlegger å bruke olivenolje, hvitløk og rosmarin. Disse smakene vil komplementere potetene vakkert. Jeg håper det. Jeg holder øye med dem mens jeg forbereder resten. Høres ut som et deilig måltid er på vei. Leksjon 44. The Life of Sullivan. Hei, Anna. Jeg leste nylig om Sullivans liv. Hei, John. Hva syntes du var interessant med det? Hun hadde et veldig vanskelig liv. Moren døde da hun var 8. Det er hjerteskjærende. Å miste en forelder i så ung alder er tøft. Ja, og 2 år senere ble situasjonen deres verre. Hva skjedde da? Hun møtte mange utfordringer, men hennes motstandskraft var bemerkelsesverdig. Det er inspirerende hvordan noen mennesker overvinner slike vanskeligheter. Absolutt.
Historien hennes fremhever viktigheten av støttesystemer. Det minner oss på å sette pris på styrken i oss selv og andre. Leksjon 45, flyplassavgifter. Hei, Anna. Jeg har nettopp lært om de forskjellige flyplassavgiftene. Hei, John. Det er godt å vite. Hvilke avgifter sikter du til? Ting som bagasjeavgifter og sikkerhetsgebyrer kan øke raskt. Absolutt. Det er overraskende hvor mye ekstra du kan ende opp med å betale. Kan jeg få en billett for innsjekket bagasje? Ja, det er viktig å beholde den billetten til du henter bagasjen. Hva skjer hvis bagasjen min blir borte? Du kan fremvise skadeseddelen for å sende inn en rapport og søke erstatning. Det er betryggende. Det er viktig å holde seg informert om disse detaljene. Definitivt. Å være forberedt kan spare deg for mye bryderi mens du reiser. Leksjon 46, velge fottøy. Morgen, Anna. Jeg har tenkt på riktig fottøy for fotturer. Hei, John. Liker du tursko? De gir god støtte. Ja. Komfortable sko er avgjørende, men vi må vurdere terrenget også. Ekte. Vanntette sko er flotte for våte forhold. Nøyaktig. Jeg vil også ha noe som puster for varmere vær. Har du sett på løypeløpere? De er lette og komfortable. Det er en god idé. Jeg skal sjekke dem ut. Har du et favorittmerke? Jeg liker Merrell for deres holdbarhet og komfort. Leksjon 47, studentliv. Hei, Anna. Hvor er du fra? Hei, John. Jeg er fra New York. Hva med deg? Jeg er fra en liten by i Texas. Er du student? Ja, det er jeg. Jeg studerer ingeniør. Hva med deg? Jeg tar en grad i bedriftsøkonomi. Det høres interessant ut. Hva fikk deg til å velge den veien? Jeg liker å jobbe med mennesker og forstå markeder. Det er verdifullt. Har du vurdert å spesialisere deg innen et spesifikt område? Jeg tenker på markedsføring. Det virker dynamisk og engasjerende. Flott valg. Det er et felt som gir mange muligheter. Leksjon 48, tilberede et måltid. Morgen, Anna. Hva skal vi lage til middag i kveld? Hei, John. Jeg tenkte på en salat med kylling. Høres deilig ut. Hvilke andre ingredienser trenger vi foruten salat og kylling? Vi bør legge til noen cherrytomater og agurker for friskhet. God idé. Kanskje litt avokado for krema også? Ja. Det tilfører sunt fett og en fin tekstur. Skal vi inkludere en dressing? Definitivt. En sitronvinaigrette vil utfylle smakene godt. Leksjon 49, prosjektresultater. Hei, Anna. Jeg har tenkt å spørre om det siste prosjektet ditt. Hei, John. Det skal jeg definitivt prøve. Hva vil du vite? Hva ble forresten resultatet av presentasjonen din? Det gikk veldig bra. Jeg fikk positive tilbakemeldinger fra mine jevnaldrende. Det er fantastisk. Har du møtt noen utfordringer? Noen få. Men jeg klarte å snakke med dem under spørsmål- og svarøkten.
Imponerende. Det er flott at du kan tenke på beina. Takk. Det lærte meg viktigheten av forberedelse og fleksibilitet. Leksjon 50, snekktid. Hei, Anna. Jeg skjønte akkurat at jeg sulter. Hei, John. Jeg er også veldig sulten. Hva har du lyst til å spise? Hva med å ta en matbit sammen? Det høres perfekt ut. Har du et spesielt sted i tankene? Kanskje kafeen nede i gaten? De har flotte bakverk. Jeg elsker sjokoladecroissantene deres. Tenker du på noe søtt? Jeg kan gå for noe velsmakende i stedet, som en sandwich. Godt valg. En sandwich ville være mettende. Skal vi dele en dessert? Absolutt. Vi kan ikke motstå dessert. Hva med fruktterten deres? Det høres herlig ut. La oss gå før jeg blir for sulten. Leksjon 51, bryllupsøyeblikk. Morgen, Anna. Jeg så en vakker bryllupsvideo nylig. Hei, John. Hva var spesielt med det? Brudgommen tok brudens hånd da faren forlot henne der. Det må ha vært et rørende øyeblikk. Smilte de til hverandre? Ja, de utvekslet smil som sa mye. Det er utrolig hvordan følelser kan formidles uten ord. Nøyaktig. Bryllup er fylt med slike inderlige øyeblikk. Det er det virkelig. Hva annet skilte seg ut i videoen? Dekorasjonene var fantastiske, spesielt blomsteroppsatsene. Vakre blomster kan virkelig forbedre atmosfæren. Leksjon 52, forretningsmuligheter. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å gå inn på nye markeder. Hei, John. Det høres ut som en flott mulighet. Hvilke markeder vurderer du? Jeg er nysgjerrig på hvordan vi planlegger å gå inn i disse markedene effektivt. Vi bør foreta grundige markedsundersøkelser først. God idé. Det er viktig å forstå lokale preferanser. Absolutt. Samarbeid med lokale partnere kan også være fordelaktig. Det vil hjelpe oss å navigere i kulturelle forskjeller. Nøyaktig. Å skreddersy vår tilnærming er nøkkelen til suksess. Hvilke land tror du har mest potensiale? Jeg tror Kina og Brasil viser et betydelig potensial for vekst. Leksjon 53, utforsking av potensielle markeder. Morgen, Anna. Har du tenkt på potensielle markeder? Hei, John. Ja. Det er et viktig tema for virksomhetsutvidelse. Hvilke land synes du er lovende? Kina og Brasil viser potensial på grunn av deres voksende økonomier. Høyre. Hvilke faktorer gjør dem attraktive for investeringer? Deres store befolkning og økende forbruk er nøkkelen. Det gir mening. Hvordan bør vi nærme oss disse markedene? Vi må tilpasse våre strategier for å passe lokale krav. Det kan være en fordel å samarbeide med lokale bedrifter. Definitivt. Det vil hjelpe oss å forstå markedet deres bedre. Leksjon 54, veisikkerhetsbevissthet. Hei, Anna. Jeg leste nylig om trafikksikkerhet. Hei, John. Det er et viktig tema. Hva lærte du?
Jeg lærte at løst rusk kan være farlig på veien. Ja, den kan kastes opp i luften mens biler suser forbi. Tunge lastebiler er spesielt store og kan skape farer. Nøyaktig. Størrelsen deres betyr at de kan forårsake mer skade. Det er viktig å holde veiene klare for å unngå ulykker. Avtalt. Offentlige bevisstgjøringskampanjer kan bidra til å informere sjåfører. Hvilke andre sikkerhetstiltak mener du er nødvendig? Regelmessig veivedlikehold er avgjørende for trygge kjøreforhold. Leksjon 55. Reiseopplevelser. Hei Anna, reiser du ofte? Hei John, ja, det gjør jeg. Jeg har vært i flere land og bestilt hotellrom på egen hånd. Det høres spennende ut. Hvilket land likte du best? Jeg elsket Italia. Kulturen og maten var utrolig. Jeg har alltid ønsket å besøke Italia. Hvordan fant du hotellbestillingsprosessen? Det var enkelt, spesielt med nettplattformer. Godt å vite. Har du møtt noen utfordringer under reisen? Av og til, men de ble til gode historier senere. Det er ånden. Å reise handler om opplevelser, ikke sant? Absolutt. Hver tur lærer oss noe nytt. Leksjon 56. Byutforskning. Morgen, Anna. Har du utforsket noen nye byer nylig? Hei John, ja. Jeg besøkte en flott by forrige måned. Å, det høres interessant ut. Har du et kart å navigere i? Ja, jeg har et kart, så vi vil ikke gå oss vill. Perfekt. Jeg er glad du er her for å veilede meg. Det gjør det så mye enklere å utforske, ikke sant? Definitivt. Hva var favorittdelen av byen? Den historiske arkitekturen var fantastisk. Jeg elsker byer med rik historie. Tok du mange bilder? Selvfølgelig. Jeg vil fange hvert øyeblikk. Leksjon 57. Drømmer om Japan. Hei Anna, jeg har spennende nyheter. Hei John, hva er det? Jeg skal til Japan. Jeg har alltid drømt om å besøke Tokyo. Det er fantastisk. Hva gleder du deg mest til? Jeg gleder meg til å se kirsebærblomstene i blomst. De er vakre. Har du planlagt andre aktiviteter? Ja, jeg vil utforske tradisjonelle templer og prøve autentisk sushi. Det høres perfekt ut. Sushi i Japan må være utrolig. Jeg er sikker på at det blir et kulinarisk eventyr. Du må fortelle meg alt om det når du kommer tilbake. Leksjon 58. Trafikksikkerhet. Morgen, Anna. Jeg tenkte på trafikksignaler i dag. Hei John, det er et viktig tema. Hva med dem? Signaler er avgjørende. De forteller deg når du skal stoppe eller gå. Ja, spesielt i travle veikryss. Du kan ikke gå forbi en skolebuss fordi barn kan krysse gaten. Nøyaktig. Sikkerhet skal alltid komme først. Er det andre regler vi bør være oppmerksomme på? Bare vær oppmerksom på værmeldingen og kle deg deretter. Det er et klokt råd.
Det bidrar til å holde oss trygge mens vi kjører. Absolutt. Å være forsiktig kan forhindre mange ulykker. Leksjon 59, værbevissthet. Hei Anna, jeg sjekket akkurat værmeldingen. Hei John, det er en god vane. Hva står det? Det ser ut til at det kan regne senere i dag. Da bør vi ha med oss paraplyer, for sikkerhets skyld. God idé. Er det annet vi bør vite? Bare vær oppmerksom på temperaturendringer og kle deg deretter. Det gir mening. Å kle seg i lag er ofte den beste tilnærmingen. Ja. Det holder deg komfortabel hele dagen. Jeg skal sørge for å sjekke prognosen regelmessig. Smart trekk. Å holde seg informert hjelper oss å forberede oss bedre. Leksjon 60, gjennomgang av utkast. Hei Anna, jeg har gjennomgått utkastet om vilkårene og betingelsene. Hei John, flott. Hva syntes du om det? Totalt sett er det godt strukturert, men det er noen få områder som trenger avklaring. Jeg skjønner. Hvilke deler tror du krever mest oppmerksomhet? Ansvarsklausulen kan være mer detaljert for å unngå misforståelser. Det er et godt poeng. Klart språk er avgjørende i juridiske dokumenter. Nøyaktig. Vi bør også sørge for at språket er tilgjengelig for alle. Absolutt. Det er viktig at alle parter forstår sine rettigheter og plikter. Bør vi avtale et møte for å diskutere disse endringene? Ja, det ville vært gunstig. La oss samle alles innspill.